Heisan YouTube. Nå er jeg tilbake igjen. Og i dagens episode så skal dere få se. Ikke se, men jeg skal prate om et spill, faktisk. For de som kjenner meg godt, de vet at jeg er veldig glad i spill. Og før jeg begynner å snakke om spill, så må jeg bare skyte inn og si at det er 16. desember. Det er onsdag 16. desember, og det er kun 8 dager igjen til jul. Nå har jeg begynt å telle dagene igjen til jula. For det blir spennende, det der, ved årets juletider og sånt. Og nok om juletider, for i romjula så elsker jeg veldig, veldig godt å sitte og bare slappe av. Og av og til så liker jeg på kveldstid, for jeg tar jo med PC-en til moren min nå. På kveldstid så liker jeg veldig godt å sitte og slappe av med et spill. Og spillet jeg ofte spiller mest av, det er, i hvert fall i romhjula, det er Rollercoaster Tycoon. For Rollercoaster Tycoon, det er et spill som jeg har vokst opp med. Og jeg vokste jo opp med da den første Rollercoaster og Rollercoaster 2, og så til slutt da 3-eren. Og det er 3-eren jeg spiller mest av. Og inne her så har jeg alle rollercoaster-spillene. Altså jeg kan jo vise dere. Inne i første sida her så ser dere at det er et spill, men det er ikke første sida. Første sida, det er Rollercoaster Tycoon 3, som er i video PC-en min akkurat nå. Så går vi over da til side 2, som da er ja, jeg vil tro det er Water, vannparker og sånn. Så går vi til da side 3, som er Rollercoaster Tycoon 3 Wild. Der har du alle dyreparker, og du kan ha dyr og sånn. Skikkelig fancy. Så går vi til neste side. For det neste side her er faktisk Rollercoaster Tycoon 2. Og det er, følger da altså da med DLC-ene til Rollercoaster 2 også. Så hvis du blir, en dag blir lei av Rollercoaster 3, så kan du spille Rollercoaster 2. Og selve Rollercoaster-trilogien er et spill som jeg har vokst opp med, og som jeg faktisk har hatt nytte av. Lærer ganske mye om Rollercoaster og sånn. Og det er et veldig, veldig stort tidsfordriv. Og det er et spill som jeg anbefaler alle å prøve å få tak i. Jeg vet ikke om hvem som kan ha det lenger nå. Og det er et ja, spill som byr på barndommen, rett og slett. Så jeg håper du likte denne lille forklaringen der jeg viste frem mitt favorittspill i romjula og i jula generelt. Det er Rollercoaster. Og så håper jeg at du liker videoen. Det gjør du ved å trykke tommel opp. Du kan også abonnere til meg. Det setter jeg veldig stor pris på. Og så ses vi egentlig i en ny video i morgen igjen. Kjære beis!